Jeg har jo snakket litt om disse dårlig integrerte ungene som både vil ha kontakt, som søker kontakt fordi at de er jo genetisk programmert, eller som jeg sier, men som samtidig har angsten for kontakt, fordi at ny kontakt, god kontakt, kan bety avvisning eller nye overgrep. Og da brukte jeg det ordet, ikke sant? Kom hit din miljøterapeut idiot. Og så sier jeg jo da at det er viktig å høre på kom hit, og så ikke lage et problem av det at de sier idiot. For det er jo en måte å beskytte seg på i forhold til at de kanskje kunne komme til å like dem, altså, og ta kontakt med dem. Hva synes du om en sånn måte å tenke på? For mye handler jo også om å ikke ta ansikt overfor de andre som kanskje bor sammen med ham også. Det skal liksom være litt sånn tøff attitude, ja, rett og slett, å bevare den, så velger de jo også å kjøre den mot personalet, da. Organisasjonen som terapeut, og mange synes jo at det er underlig, og så spør de, hva mener du med det? Og så har jeg pleid å prøve å eksemplifisere det med at en familie som ikke stiller opp på ungene sine, ikke organiserer rom og tid, slik at det blir utviklingsstøttende for ungene. Hvis det blir ekstremt, så havner det i barnevernet, så kalles det for omsorgssvikt. Altså at alle relasjoner må organiseres i rom og tid for å være utviklingsstøttende, sånn også med den miljøterapeutiske organisasjonen. Det her med å bruke miljøterapeutisk arbeid og i forhold til oppgaven, så er det ikke alltid at oppgaven er å drive med endring og utviklingsarbeid, men det kan være at man i utgangspunktet skal inn og for eksempel hjelpe noen med å rydde opp og vaske. Og for personer med kognitive funksjonsnedsettelser, men også andre voksne, så vil jo situasjonen plutselig kunne endre seg ved at man får en reaksjon, og dermed så blir plutselig oppgaven også miljøterapeutisk. Sånn at det her er jo like relevant også i forhold til voksne.